Å, kjære min tid! Å, kjære min tid! Hvis dere hører noe sånn, så er det bare Alvin som har fått seg en god bit. Han er akkurat ferdig å dusje, og da blir han veldig, veldig glad. Så får han alltid noe sånn spisegreier. Vokabularet mitt har ikke blitt bedre. Bear with me, her er dere grei. Men hallo, hjertelig velkommen! Jeg har sånn hårkrise for tiden. Jeg er aldri fornøyd med ordet mitt. Jeg føler meg liksom aldri helt klar. Vi får bare begynne, hvem faen bryr seg? Ja, hva gjør man her da, plutselig? Titt! Ja, jeg har jo vært borte i et år. Det er faktisk ett år siden jeg publiserte min siste video på YouTube. Ubevisst, eller det var kanskje ikke ubevisst at det var siste video, fordi jeg brukte jo, hva da? 2-3 måneder på å redigere den vloggen. Hadde jo ikke motivasjon, for å si det sånn. Men jeg får jo spørsmål ofte, om jeg kommer tilbake på YouTube. Og så plutselig en natt her, da jeg ikke fikk sove, så drev jeg bare og bladde gjennom bilder på Instagram. Fordi jeg skulle finne et eller annet, jeg husker ikke helt hva det var. Og så kom jeg over disse bildene her, og så begynte jeg å gå nedover memory lane. Og bare, herregud, jeg savner den tiden der hvor vi var en gjeng, og vi var glad i hverandre, og vi lagde videoer med hverandre, og vi hadde content, og vi, ikke sant? Den der bitterhetsfølelsen av å ha brukt så mange år av sitt liv på å bygge en solid og fin følgebase, hvor man har liksom bra connection. Og så kommer TikTok, hvor du kan lage en iskaffe og får 200 000 følgere. Og det er jo litt... Ja, generasjonen forandrer seg. Det skjønner jeg. Og jeg har jo gått over til TikTok selv, men jeg merker det. Av å ha vært i gamet i 10 år, så merker jeg hvor ekstremt vanskelig det er å få en connection med følgere på TikTok. Dette gjelder jo ikke bare Norge, men jeg føler at hele på en måte influenseryrket har tatt helt av. Det er så lite originalt content for tiden. Det er bare clickbaits, og det er bare penger og salg og annonse og reklame og følg meg der for å vite del 2. Det er så lite genuinitet, hvis det er et ord. Igjen i influencer-markedet, liksom. Jeg synes det er så rævd. Jeg synes det er så demotiverende alt. Hva var det som skjedde? Hva var det som skjedde? Det er liksom bare om å gjøre å være mest på TV, om å gjøre å selge. Folk som en gang i uka takker følgerne sine for å bruke en rabattkode, og jeg blir bare sånn, er det dette det har blitt til? Blir folk influensere? Blir folk påvirkere fordi at det bare skal selge, om å gjøre bare selge? Hvor blir da personligheten? Jeg har jo selv blitt bitt av basillen. Dette har jo vært jobben min i mange år, og jeg vet jo på en måte, jeg vet jo hvor viktig det er med disse samarbeidene og sånn, men jeg føler på en måte at det er kun det det har blitt nå. Man bruker ikke liksom tiden sin på å tenke ut kreativt innhold som man kan gi til sine følgere. Folk bruker hele tiden energi på å finne ut av best mulig manipulasjonsteknikk til hvordan man kan selge ting. Jeg vet ikke, jeg bare... Jeg synes det er skikkelig, skikkelig trist, og jeg savner bare den der at man drar til en venninne, og så lager man en what's in my bag video, liksom. Hvor ble det den tiden? Ja. Men det er jo ikke derfor jeg er her. Det var deilig å få det ut, i hvert fall. Men jeg savner å være YouTuber, og det har jeg vært ærlig om på Snap også. Jeg savner hele alt dette. Men ikke sant, TikTok, det er jo der man får treff på folk. Det er der man treffer folk. Her på denne plattformen så er ikke folk lenger. Ikke i Norge i hvert fall. Veldig få. Du har jo disse store gamerne som Sander og Dennis og Kattekryp og sånn, som på en måte holder det gående. Og jeg synes det er dritkult. Det er bra at vi fremdeles har noen som prøver å dra det norske lasset på YouTube. Men hvem andre er det som holder på? Det som jeg har diskutert med folk er jo at det er demotiverende å sitte, for at det tar tid. På TikTok så kan du gjøre en dansevideo, eller... Og så får du 100 000 visninger, og så enkelt er det, liksom. Mens med en YouTube-video så krever det veldig mye mer jobb. Du blir sittende mye lenger og redigere, og, ikke sant? Men det er så mye mer befriende å sitte her, og jeg kjenner at jeg savner det. Men ok, jo, det jeg skulle si, forresten, var jo at jeg fant disse bildene på Instagram. Denne kan du ta, vær så god. Ja, jeg fant disse bildene på Instagram, og bare YouTube, det må tilbake, liksom. Det bare må tilbake. Og dere kjenner jo meg. Når jeg plutselig får for meg noe, så skal det skje med en gang. Så om dette bare er en impulsiv greie fra min side, eller om jeg faktisk er tilbake, det vet jeg ikke. Har ikke peiling. Hva neste video skulle vært, aner ikke. Kanskje dere har noen forslag. Men dette skulle egentlig bare være en kort video fra min side, en oppdateringsvideo på hva som skjer i livet mitt. Det er ikke så mye som har skjedd på et år.
Jeg har blitt 30 år. Jeg tenker egentlig ikke så mye over å være 30, med mindre noen spør, hvor gammel er du? Fordi 29, da er man i 20-årene, ikke sant? Da høres man mye yngre ut, men 30? Jeg har begynt på et nytt 10-år. Jeg er jo fremdeles på en healing journey. Kommer sikkert til å være det til den dagen jeg dør. Står i kø hos en psykolog, tror jeg. Jeg har ikke hørt noe sånt. For jeg ønsker jo gjerne mer hjelp med min ADHD. Eller ikke nødvendigvis ADHD-diagnosen, men mer å få nøste opp i litt traumer. For det som er jo gjerne at ADHD-symptomer gjerne forverres hvis man kommer fra en barndom med traumer. Og jeg har jo ekstremt mange triggerpunkt, vet jeg. Så selv om jeg på en måte lærer meg å telle til 10, eller lærer meg, så er det jo slitsomt å hele tiden kjenne på disse enorme følelsene. Jeg ønsker å takle det bedre, både for meg selv og for de som er rundt meg. Mest for meg selv, de som er rundt meg får være rundt meg om de vil, eller ikke. Jeg kommer ikke til å tvinge noen. Jeg begynte å leve ved... Ja, jeg har fått meg hunden. Veldig tørst, da. Dere skal få hilse på han etterpå. Jeg har begynt å leve etter en let them. Altså, hvis du ikke blir invitert noe sted, let them. Hvis noen ikke vil være venn med deg lenger, let them. Ikke sant? Bare let them. Jeg har de folkene rundt meg som jeg vil ha rundt meg, og som vil ha meg rundt seg, og så er det ikke noe mer med det. Men jeg har veldig lyst til å utrede meg for CPTSD. Og det er kompleks PTSD. Det er veldig lite informasjon om det på norske sider, men jeg har lest mye fra USA, og er en slags PTSD-diagnose. Jeg kjenner meg veldig igjen i kompleks PTSD, da, som det står for, som er ikke store traumatiske eventer som krasj, død, sånne ting, men at det er små eventer, holdt jeg på å si, opp igjennom hele barndommen, som er med på å forme balansen i hjernen din. Jeg har jo lest at hvis man for eksempel vokser opp med en forelder som er veldig fraværende, plutselig ikke fraværende, fraværende, plutselig ikke fraværende, så kan det utarte seg i bipolare lidelser, for eksempel, når et barn vokser opp. Så det er ganske krevende å gå rundt med disse tankene om at jeg vet at det er et eller annet annet, men jeg vet ikke hva, og jeg ønsker veldig, veldig gjerne å få oppklaring i det. Jeg vet jo at CPTSD og ADHD har ganske mange like symptomer, samtidig så er det jo noe forskjell der, selvfølgelig. Men jeg har jo hatt den barndommen jeg har hatt, og jeg tror at hvis jeg hadde hatt en annen barndom, en mer stabil en, så ville jeg også fungert annerledes den dag i dag, tror jeg. Så derfor så, det er en ting som jeg driver og skal finne ut av. Det har også blitt slutt. Jeg er nå single etter nesten 3,5 år. Det skjedde for ikke så veldig lenge siden, og er noe som er fryktelig vondt å kjenne på. Jeg trodde jo hele veien at det kom til å bli meg og han, men jeg er ganske stolt av meg selv, fordi i forhold som dette tidligere, så har jeg slitt veldig med å på en måte ta det valget hvis jeg har følt veldig på trygghet, noe jeg gjorde i dette forholdet. Jeg følte enormt mye på trygghet. Men etter veldig mye om og men og sånn, så fant jeg ut at jeg kan ikke på en måte, jeg kan ikke fortsette i et forhold jeg ikke føler er riktig, bare fordi jeg føler meg trygg. Trygghet skal man jo på en måte føle uansett, og er på en måte et slags minstekrav, da. Så jeg er veldig stolt over meg selv, over at jeg turte å ta det valget, selv om det føltes veldig feil da, men som jeg har kjent mye på ettertid, har føltes riktig, selv om det er veldig vondt. Vi er fortsatt venner. Så ja, det var det. Jeg ønsker ikke noe spørsmål rundt det, fordi det er ikke noe vits, egentlig. Men ja, jeg har fått meg en hund. Ja, fin. Du kommer. Titt, titt. Ja. He's busy. Jeg bor fortsatt på Torshov med Ole Johannes i samme leilighet. Trives veldig godt, vi fungerer veldig bra sammen. Ja, vet du faen jeg, hva er det egentlig å si? Nå er han veldig fluffy fordi han har badet. Men dette er Alvin. Alvin, han er 10 måneder gammel. Og er alt jeg lever for. Han er en blanding av chihuahua og tibetansk spaniel. Og er one hella sta gutt. Ja, du er ganske sta. Å, du lukter så godt. Men han er det beste som har skjedd meg. Han får meg opp om morgenen, liksom. Så vi går 3 lange turer om dagen, på nesten en time hver gang. Og jeg er så hyperfokusert på han. Jeg kjøper så mye greier, men jeg er veldig sånn, siden ikke jeg klarer selv å spise bare masse sunt, så lever jeg gjennom Alvin som gjør det. Så han spiser liksom kaldpressa fôr, og han får bare sunne godterier, og ja.
Ellers så jobber jeg ikke så mye i barnehage lenger. For de som ikke vet det, så har jeg fagbrev som barn- og ungdomsarbeider. Og har ikke jobbet i den faste barnehagen som jeg pleier å jobbe i siden november, desember. Og er rett og slett fordi jeg har, i tillegg til Helene Influencer Baluban her, så driver jeg også med noe som kalles for UGC, som er sånn User Generated Content. Som er basically det samme, bare at jeg selger hele content som bedrifter kan bruke, i stedet for at jeg publiserer det på mine egne kanaler. Men ja, dette her skulle egentlig hovedsak være en avslappende kort chill oppdateringsvideo, og det er jo det det har blitt. Jeg vet ikke, jeg kommer ikke på noe annet som har skjedd. Jeg har fått meg noen nye venner, fått litt kontakt med faren min igjen. Så ja, tiden min går jo veldig mye til Alvin. Han sover jo mye. Det gjør jeg også. Men det føltes i hvert fall veldig deilig å sitte her. Jeg kjenner jo at jeg savner å gjøre det. Så hvis dere har noen ideer, content ideas, så må dere bare skrive det i kommentarfeltet. Så håper jeg dere tar vare. Ta vare. Føler det bare sånn kule folk som sier sånn. Ta vare. Men jeg er jo alltid aktiv på andre sosiale kanaler. Hvis dere likte videoen, husk å gi den en. Men takk for at dere så på. Og så tenker jeg at jeg skal ikke overdrive den her. Det skal være så flott og fint på en måte på YouTube. Det her, det vil at det skal være litt mer sånn Snapchat-aktig. At jeg bare kan slenge opp kamera, snakke i 10 minutter, redigere litt og så bare publisere det. I stedet for at det trenger å være så oppsatt, skjønner du mener. Men ok. Om jeg er tilbake, det var ikke peiling. Jeg må kjenne litt på det. Men jeg hadde i hvert fall lyst til å oppdatere dere litt. Ok, føler ikke jeg ferdig? Jeg føler ikke jeg er ferdig, er det noe mer jeg vil si? Tror ikke det. Ok, hei da.